Hei! Nå står jeg her sammen med Anne-Kristine og skal fortelle om et spennende oppdrag som vi har fått til rektor. Vi skal utrede hvordan fremtidens studieportefølje skal se ut innenfor humaniora og samfunnsvitenskap, de såkalte HUMSAM-fagene. Dette prosjektet går parallelt med at rektor også har gitt et oppdrag om å utrede fremtidens teknologistudier. De to prosjektene her skal snakke sammen, slik at vi bidrar til den tverrfagligheten som er viktig for NTNU. Fremtidens samfunnsvitere skal lære litt om teknologi, og fremtidens teknologer skal lære litt om samfunnsvitenskap og humaniora. Derfor så går disse to prosjektene parallelt. Men hva er det vårt prosjekt spesielt handler om da, Anne-Kristine? Det handler jo på om å svare ut det du sa nå, samtidig som det ikke skal være noe tvil om at vi skal ivareta våre fags egenart og disiplinfagene sin rolle på universitetet. Så det blir viktig og spennende, tenker jeg, å klare å balansere de to perspektivene. Balansere dem. Så skal vi jo samtidig ta på alvor at vi, NTNU har i sin strategi at vi skal at vi legger til grunn FN sine bærekraftsmål. Hvordan skal våres fag være med på å bidra til det? Hvordan skal våres fag være med på å svare ut det behovet, de behovene som fremtidens arbeidsliv har? Det skal vi jo også ta på alvor. Det er veldig viktig, og nå er vi helt i startgropa og skal sette i gang. Det første som jeg skal gjøre, det er å kartlegge og se på dagens studieportefølje. Vi har jo mange studieprogram, styrker og svakheter, og hva svarer dem på det samfunnsoppdraget som NTNU har. Og så skal det legge da grunnlag for å anbefale et rammeverk for hvordan den nye studieporteføljen vår skal se ut. Og dette skal skje i løpet av en toårsperiode. Ja, så vi har mer enn nok arbeid foran oss. Det ser vi frem til å sette i gang med. Vi tenker vel rett og slett at kortversjonen av prosjektet er at vi mener at prosjektet skal være med på å ruste oss for fremtiden. Og så ser vi veldig frem til å utvikle det prosjektet sammen med dere i fagmiljøene.